Cecilie W. Johannessen fra Bergen svømmeklubba, norsk seriemester på denne øvelsen sist år, deltar i Danish Open nede i København denne helgen. Hun har jo som mål om å kvalifisere seg til OL på 200 meter fri, og kanskje også på et stafettlagfinning av 100 meter fri. Derfor er det Marco Varga, svensk pass, er gift med treneren i Stavanger svømmeklubb. En ivrig blogger som åpner først her på 27.51. Bjørle Kålesund på andre, Rom Madler på tredjeplassen. Ida Marco som er ute på uhyre sterke 57.44. Bjørlykke følger godt 59.88 og Rom på 1.08. 57 i åpning med bena i veggen på 400 meter fri. Er en veldig offensiv åpning her på Ida Marco Varga. Bjørlykke er også uhyre sterk når vi passerer 150. Den norske juniorrekorden har jo Irene Dahlby på 408.00. 408.00. Vi skriver den inn. Og det er Ida Marco Varga 200.31. Det er Bjørlykke på 204.02. Og Victoria Rom Madla også ute på sterke 205.75. Veldig, veldig bra åpning her. Hun holder klar føring her. Er veldig allsidig svømmer. Svømmer Ida Marco Varga. Behersker både sprint og mellomdistansen her. Butterfly og crawlspesialist. Ligger altså og sprinter på siste 50 her på 32.0. Ida Marco kommer opp med en suveren føring, passerer 300 på 304, 32.2. Bjørlykke likeledes suveren på andreplassen. Passerer på 3.09.49 og har 32.85. Victoria Rom Madla på tredje, og klubben er Eva Marie Dobbe Østhus på fjerdeplassen. Ida Marco hadde 4.08.60 siste år. Cecilie vant den øvelsen på 4.08.42. Og det blir vel klart bedre nå, vil jeg tro. Han begynner å bli alvorlig sliten. Ida Marco Varga skal ha siste 50 på 30 blank cirka for å komme ned på 4.07. Men det er ingen tvil om hvem som tar gullmedaljen her på denne 400 meter fri. Bjørlykke Ålesund tar sølvet. Rom Madla tar bronsemedaljen. Det tror jeg er temmelig sikkert. Da er det vel litt ekstra rolig her på slutten. Ida Marco Varga kommer i mål på 4.11.09. Bjørlykke 4.14.57. Og Victoria Rom 4.18.72. Bjørlykke hadde 4.16.05 på den øvelsen.